Vi har et problem, og problemet er et fundamentalt. Det er ikke noe med dårlig brukerensnitt å gjøre som man kan fikse ganske lett, men det har med at det er så enorme mengder informasjon i disse kartene, og det er vanskelig å få de oppdatert til enhver tid. Sånn? Og vi har også problemet at verden endrer seg. Veier blir sperret. Det kan være veiarbeid, det kan være ulykker, men det kan være at de har bestemt seg for å omgjøre den gaten til en enmannskjørt gate, og så ikke det kommet med på kartet. Man bygger nye veier, og så videre. På fjellet så er problemet, føler jeg, at før var norske kart ganske gode. Vi skrøt av norske kart før, men da var disse kartfolkene ute i terrenget, og nå tror jeg de er effektivisert. Nå er det datamaskiner som analyserer flyfoto, og veldig ofte så ser du, for jeg som går mye på fjellet da, at du har en sti her, og en sti her, og en sti her, og så sier disse her kartmyndighetene, yes, vi har en sti hele veien. Men her kan det være et ugjennomtrengelig granskogsfelt, og så viser det seg at dette her er bare dyretråkk, det er ingen kontinuerlig sti her. Og her er det kanskje et stup, heller uten sti. Så den inntegningen av stien på kartet, det er et eventyr, det finnes ikke i virkeligheten. Det finnes noen dyretråkk, helt riktig, men antydninger til sti, men ingen kontinuerlig sti. Så vi har et fundamentalt problem. Vi trenger nøyaktige data. Ok, neste generasjons systemer snakker jeg om, og de er vel egentlig her nesten i dag. Da vil vi ha enheter som er på internett til enhver tid. Altså du har en bilnavigator som er på nett og snakker med nettet. Du har hånd-GPS-en du har på fjellet, den er også på nett. Og om vi kjenner på nett hele tiden, så er han i hvert fall på nett når han kommer hjem igjen, så han kan snakke med nettet. Og da kan vi få tilbakemeldinger fra brukerne. Og det er to måter de tilbakemeldingene kan gis på. Det ene er at vi eksplisitt melder inn at den gaten der som han vil ha oss til å kjøre, det er en skiløype og ikke en vei. Men det er en annen måte å gjøre det på. La oss si, for det står litt om det her i boka også, men la oss si at vi skal herfra og til jernbanestasjonen her. Her har vi et gatenett i denne byen hvor vi har gata sånn, og vi har gata sånn. Kanskje vi har noe. Jeg har ikke gata der. Og så sier her skal vi. Vi skal fra A til B, og her er det jernbanestasjonen, så veldig mange skal hit. Og her er kanskje sentrum av byen. Og så sier navigatoren, kjør bort hit, og til høyre her, og så til venstre her. Og så viser det seg at av alle de som får denne beskjeden, så er det veldig få som kjører ned her. De fleste kjører rundt her og tilbake sånn. Hvorfor det? Jo, sannsynligvis. Hvis det er en som gjør det, så kan du tenke, vel, han bestemte seg for å kjøre bort hit. Men hvis det er mange som gjør det, så kan du tenke deg, er det her en enveiskjørt gate? Kanskje den er sperret for trafikk. Og etter ganske kort tid, i og med at det er en helt klar snareste vei går her, når folk kjører rundt, så må det være en grunn til det, og da kan du slutte å anbefale den der. Tilsvarende på fjellet, tenk deg hvis du er på fjell, hva er det som lager en sti? Hvorfor er det en sti her? Jo, fordi mange har gått her. At en gang var det ingen sti, men så har første person valgt å gå her, og så neste person har da trakket i sporene etter den første, sånn noenlunde, og etter hvert så er det blitt mer lønnsomt å gå på stien enn utenom, slik at de fleste har fulgt stien. Altså kan det hende du har fått en tydelig sti. Det er litt avhengig av terrenget, sånn at hvis det er Svaberg, så vil ikke det avsette noen sti. Hvis det er grus, så kan du egentlig ikke gå her som der. Hvis det er myr, så kan det hende at det er en ulempe å følge stien, for der er det mer gjørmet enn ellers. Men stort sett, så hvis nok folk går en strekning, så vil du få en sti. Og det er sånn som vi har merket. Hvis du også merker her, med vader eller med maling, så vil flere gå på det samme feltet, for du er enda tydeligere sti. Ok, så stien er laget ved at mange folk går et strekk og tråkker i de samme sporene. Altså forsvinner lyngen når du får en sti. Tenk deg, vi kan lage sti og si at la oss si
at vi tror at vi har en sammenhengende sti herfra til hit, mens han i virkeligheten er blokkert her. Ok, så oppdager kartverket, hvis de har GPS-posisjon til alle som har gått her, at folk går sånn, og så går de ned her og rundt her og opp sånn. Hvis en person gjør det, så vet du ingenting. Han kunne hende gikk ned her for å gå vekk fra stien for å gå på do, eller at han var jeger som så at det er noen fugler her, eller noen rådyr. Men hvis mange folk som er på vei fra hit til hit velger å gå her, så kan du etter hvert tegne inn en sti på kartet ditt her. Det er en virtuell sti. De setter fotavtrykk i terrenget, de gjør det helt sikkert, men de setter også fotavtrykk på kartet. Så hvis nok folk går en strekning, så kan du gå ut for at her er det sti. Det som er kunsten, er da at du har denne her formen for tilbakekobling. Og det som jeg kan skrive litt om, og kanskje det mest interessante her, det er den automatiske. Det er jo akkurat når samme som Amazon sier at andre kunder ikke anbefalte disse bøkene, men kjøpte disse bøkene. De bare bruker den statistikken de allerede har. Sant? Andre som kjøpte denne boken kjøpte også disse bøkene. De som kjøpte den filmen kjøpte også disse filmene. Og det samme her. Andre folk som har gått på dette stedet her, har pleid å følge den ruten der, i stedet for å gå tvers over. Så dere skal beskrive litt om det her. Dere finner litt i boken, og så ganske mye på nettet her, et nytt tema. Crowdsourcing, det er altså at vi har data fra store grupper. Vi tar utgangspunkt i data vi har fra grupper. Det er big data-øvingen. Fristen er neste fredag, og det er siste øving. Da går vi begynner å komme ned i listen her nå. Business til computer. Business to business er vi her. Og vi holdt vel på helt borte med soap. Her. Vi snakket om XML, som er et dokumentformat. Og i motsetning til HTML, som bare beskriver layout, så vil XML også si noe om innholdet. XML er da en kombinasjon av databaser, altså komplekse datastrukturer. Det har mye med dokument å gjøre selvfølgelig, for det er dokumenter de skal beskrive. Men med XML kan dokumentet også være en ordre for eksempel. Og det er mye med programmeringsspråk. Og SOAP, det er den konvolutten vi putter XML-meldingen i, for hele hensikten med XML er å utveksle data mellom datamaskiner, og da må vi ha en overføringsprotokoll. Hvis det var i gamle dager, så ville vi printe det her og sende det med postverket. Det var postverkeprotokollen. Men i dag så sender vi det elektronisk, og da har vi en sånn SOAP-konvolutt med en header som forteller hvor det skal, og hvem som sender det, og hva slags data det inneholder, og hvor mye data det inneholder, og dato og sånne ting, og et innhold som er et XML-dokument. Så her kan vi overføre data mellom applikasjoner, det er det som er hensikten. Her for eksempel, Norges Bank, la oss si det, tilbyr en webservice med valutakurser. Og så er det et program her som trenger dagens kurs for amerikanske dollar. Da lager vi en XML-melding som er veldig enkel. Vi sier currency, US dollar, slutt på currency. Vi har tagget denne her, og så er det da et format som vi håper at Norges Bank forstår. Så vi må på forhånd vite at dette er det formatet Norges Bank bruker. De bruker USD for å gjenkjenne amerikanske dollar, og de bruker currency som tag. Så går det her til et program i Norges Bank, som da svarer, det er veldig enkelt, sant? De gjør et oppslag i databasen sin, og sender tilbake value 568 slash value. Kommer tilbake til valutaprogrammet, det må da vite at det heter value, og så får valutaprogrammet denne her kursen. Så vi bruker XML som sånn overføringsformat mellom valutaprogram. For de av dere som tar 151, er det her akkurat det samme som kaller en sub.
med å overføre parametre til og fra subben, sant? Vi hadde byVal-parameter som vi overførte inn, og byRef-parameter som vi kunne overføre tilbake igjen, og vi har function som returnerer verdi. Men her er det problemet at det programmet du kaller er ikke en del av ditt eget program. Det er ikke engang på ditt egen maskin. Det er ikke engang på høyskolens dataanlegg. Det kan ligge på en maskin et eller annet sted ute i verden. Og da bruker vi XML som det formatet som vi sender i. Problemet med XML er at det er komplisert. Og i tillegg XML, det er bare standarden for å beskrive de standardene vi måtte trenge. Altså vi må selv bli enige med Norges Bank om at det skal hete currency og value, alle de taggene. Og husk på at det var et veldig enkelt eksempel. Men i en ordre så skal du ha masse data, du har mange ordrelinjer, sånn. Hva slags struktur skal vi ha i det her? Vet vi hvor mange ordrelinjer det er? Så vi må fortsatt gjøre det vanskelige arbeidet. Vi må bli enige om oppsettet for ordre eller transportdokument eller produktspesifikasjon. Nå er ikke det nytt, vi snakket om EDI. Og der har definert man disse tingene allerede på 70-tallet. Og så man bruker da, har bygd EDI opp på XML, i stedet for å bruke de gammeldagse nettene og den gammeldagse kodingen som var i EDI, så lager man en kombinasjon av det her. Man tar formaliseringen herfra, og så bygger man det her sånn EDI-XML-løsning. Man får da vekk noen av ulempene med EDI, samtidig som man får med seg det arbeidet som er gjort over veldig mange år. Men enkelt er ikke det her, og vi må bli enige om disse standardene. De som begynte med XML, Tim Berners-Lee og andre, begynte å definere Web 2.0. De sa, oi, dette her er jo kjempeflott. Om få år, sa de for 15 år siden, så kan du gå inn og så kan du søke over alle flyselskaper en gang. Så kan Tim hos tannlege, kan du søke over alle tannleger på en gang, eller alle leger på en gang, og så videre. Vi har jo litt av de tjenestene. Du kan gå på hardware.no, og så kan du søke over mange butikker for å finne priser. Jeg bruker en noe som heter Holiday Europe, eller hva det er, Auto Europe, for å finne bilutleie, der du søker mange bilutleiefirmaer på en gang. Sånne crawlere som sammenligner. Men det er ikke 100%. Og hvorfor ikke det 100%? Jo, fordi det er ikke alle som tjener på det her. SAS for eksempel vil ikke at deres priser og betingelser skal ligge helt åpne for alle på nettet. Fordi at de vet at det er veldig mange kunder som går tilbake til SAS og søker bare der. Vi snakket om forsikring. Sant? Hvor er billigste forsikring? Kan du lage en nettcrawler som finner billigste forsikring? Nei, du kan egentlig ikke det, fordi at forsikringsselskapene gjør det så komplekst. Det ene selskapet, hvis bilen din kolliderer, så får du låne leiebil. Det får ikke du i det andre selskapet. Sant? Noen har høy egenandel, noen har lav egenandel. Det er også problemet med disse hardware.no, at de sammenligner priser, men så viser det seg at noen har høy frakt og andre har gratis frakt. Derfor er det ikke så lett å sammenligne, og de vil ikke heller at det skal være lett i selskapene. De vil gjøre verden litt diffus, nettopp for at du sier, ok, det her ser greit ut, jeg tar det. Du vet ikke om det er billigst, men du gidder ikke å lete videre. Du finner en rimelig flybillett til Oslo med SAS, tenker du kanskje Norwegian er billigere, men jeg gidder ikke å søke på Norwegian, for det tar litt lang tid å finne ut av. Sant? Og SAS inkluderer alt, mens Norwegian inkluderer ingenting, så det blir litt komplisert å finne frem. Så hva skjer om alle ledige på plasser på fly ligger lagret i et standardformat? Vel, da går vi inn på denne her finnbilligst.no, og så finner vi billigste billett komplett, og så vil du alltid bestille på det billigste selskapet. Men så er det at hvorfor fikk jeg ikke kaffe ombord i flyet i dag? Åja, nei, Norwegian har ikke gratis kaffe, men det er SAS. Så for det første så er ikke det mulig, for det andre så er selskapene gjør alt de kan for at de ikke skal få så lett å sammenligne. For da vil du alltid ta det billigste. Og det er bra for det billigste selskapet, men ikke bra for de andre. Kom, alle dokumenter følger en standard. Oi, da trenger ikke vi bruke Word lenger, hvis du ikke liker det. Da kan du bruke OpenOffice eller hvilken som helst tekstbehandlingssystem, for alle lager det samme dokumentet. I dag så har du valget mellom Word, som koster litt penger, ikke mye, og OpenOffice som er gratis. Men hvorfor bruker ikke vi OpenOffice? Jo, fordi at det er så få som bruker det.
Og selv om de produserer dokumentene i en ODF-standardformat, og til og med at Word kan lese det formatet, så er det problemet at du får problemer med konvertering. Det er ikke det samme formatet. Har du et lite brev på to sider, så kan du helt sikkert konvertere det fra Word til OpenOffice uten problem. Men når vi forsøkte å konvertere en turbok med masse bilder, så gikk det selvfølgelig i DAS. Og de aller fleste ting gikk i DAS. Du måtte ha litt etterarbeid for å konvertere. Så det lønner seg ikke. Men selvfølgelig, hvis noen definerte en dokumentstandard og sa at alle system må produsere denne standarden her, så ville Microsoft ha et problem. Hvis alle forsikringer kan sammenlignes direkte, selvfølgelig så tar du det billigste selskapet. Men du, som sagt, du gjør ikke det i dag, fordi at det kan hende det billigste selskapet gir dårligere service. At det, for eksempel, det ditt dyrere selskap på kontoret i Molde, og det kan være greit, for da kan de komme og befare og se på hva som skjedde med huset ditt. Sånn. Og det er sant, de forsøker å gjøre ting forskjellig slik at vi ikke kan sammenligne direkte. Og så kan man tenke deg, vi har GPS. Hvorfor bruker EU milliarder på å utvikle sitt eget system? Jo, det er fordi at de vil ikke at amerikanerne på bukt og begge endene på GPS. Altså, GPS er for viktig til at vi gir amerikanerne monopol på det. Så derfor så lager de sitt eget. Så det at vi er ikke nødvendigvis ute etter å finne én ting som funker for alt, vi vil altså ha stort tilbud å velge mellom, og da blir det litt komplekst. Og det er delvis tekniske problem her, og delvis forretningsproblem, at de bedriftene som mange bedrifter tjener penger på sine egne standarder, og da er ikke de interessert å få mer konkurranse som det her vil medføre. Vi skal komme tilbake litt av det her med andre ting. Her er en annen måte å overføre data på enn SOAP, og en annen måte enn XML, og denne her heter REST, som står for Representational State Transfer. Og litt fordi at XML er blitt så komplisert, litt fordi at SOAP er komplisert, så har man definert da dette alternativet her, og det er det som ofte brukes i dag, spesielt på mobiltelefoner. Mye enklere enn SOAP. Ideen er å bruke den standard HTTP-protokollen for å overføre data. Ok, hva er HTTP? Jo, det er konvolutten til HTML. Så jeg kan lage en browser, så kan jeg si get, som vi snakket om før. Hent denne websiden fra SAS, hent denne websiden fra Høgskolen i Molde, eller fra IB110. Det gjør browseren. Men da har vi også en måte å kommunisere med serveret på. Vi kan bruke den samme måten å kommunisere. Get for å hente data fra en server eller en webside, put for å sende data tilbake igjen. For det er klart, når jeg gjør et Google-søk, så gir jeg opp søkeordene i den boksen i Google, og da blir det gjort en kommando til Google der vi sender disse dataene over til Google. Så da sender jeg data fra meg til Google. Du har get, put, post, du har flere kommandoer du kan bruke for å kommunisere via HTML. Og ideen med REST er at vi bruker den protokollen for overføring, ikke SOAP. Vi bruker den gode gamle HTTP. Og hva som får du med den? Den er plattformuavhengig. På HTML5 er definert helt entydig overalt. Så nå kan serveren kjøre Unix, eller Windows, eller iOS fra Apple. Klienten kan være en Mac, det kan være en PC, det kan være en Apple eller Android-mobil. Det går helt fint. Vi er helt plattformuavhengig, fordi at alle telefoner, smarttelefoner, kan kommunisere via en browser med nettsider. Sånn, du vil ikke kjøpe en smarttelefon der du ikke får NRK og VG og Yr frempå. Og hva er NRK og VG og Yr? Jo, det er sider som er definert i HTML-format. Og den browseren du har på telefonen, den kommuniserer med de med HTTP. De er språkuavhengige. Det blir helt uinteressant om denne der serveren der borte kjører Java eller Visual Basic eller PHP. Standardbasert, HTTP er en definert standard, og det takler brandmurer. Det vrir seg unna de ved å bruke HTTP. Så det er veldig smart. Her er et eksempel. Du skal gjøre oppslag i telefonbok. Dette er SOAP, XML-versjon, SOAP envelope. Her er namespace du bruker, som vi snakket om.
altså navnedefinisjonene. Her forteller du hva som kodestil du skal ha. Her er soap bodyen. Her har du phonebook. Det er et eget navnerom. Get user details. Her er ID-en til brukeren. Her er den avsluttet. Her er soap avsluttet. Her soap envelope avsluttet. Dette gjør det med soap. Dette gjør det med restteknologi. Så vi går direkte inn hit der på den telefonboken og sier at user details er 12345, ID-en til brukeren. Vi skal nå vite hvem navn og adresse til denne her telefonnummeret her. Så dette er noe enklere enn det her. Den blir sendt til serveren med en enkel get-kommando, og HTTP svarer og kommer tilbake med de data vi bar om. Så kan vi plukke ut de fra svaret. Her er en link som sier, det var ganske, for de som er interessert, så var det ganske godt forklart hva restteknologi er her. Jeg er sånn rådgiver for den som rørleggertjene varme og bad, og der skal vi nå lage en sånn sjekklistesystem for rørlegger så de kan bruke ute på jobb. Det som går på nettbrett, PC, mobiltelefon. Ideen er at alt skal gjøres fra det programmet. Vi skal etter hvert også bygge inn noen regnskapsfunksjoner og sånne ting, så vi kan gjøre alt fra denne mobiltelefonen eller PC-en. Og det skal fungere på alle typer utstyr. Det er kravet. Og det skal fungere om du er på nett, men det skal også fungere om du ikke er på nett. For når rørleggeren jobber nede i kjelleren her, så er han ikke nødvendigvis på nett. Det er ikke sikkert han har nettkontakt. Samme som han jobber i et hyttefelt langt oppe på fjellet, det er ikke sikkert nettkontakt. Og da bruker vi restteknologi. Det har vi spesifisert. Restteknologi for å kommunisere. Og så bruker vi noe som heter JSON, så JavaScript Object Notation, for å beskrive det her i. Mye enklere enn SOAP, men det viktige er at det er plattformuavhengig. Så vi installerer det som en app, men det er en app som bruker HTML5, så appen blir uavhengig av hver enkelt installasjon. Det er saken. Webservice skal vi si litt om. Dette er jo mer tema som vi introduserer. Det er klart man må finne andre kurs for å vite mer om det her. Men ideen er, når du har XML, SOAP eller REST, så kan vi tilby nye tjenester. For eksempel et værvarslingssystem på nettet, tilsvarende Yr, men der data hentes frem til datamaskiner for å presenteres i avisen. Så aviser, TV og så videre kan hente disse dataene fra Yr. Yr tilbyr sånne tjenester. Du kan selvfølgelig gå inn på Yr og bruke Yr sitt brukeransnitt, men du kan gå inn på Yr og hente data fra Yr, og så putte den værmeldingen på din egen webside. Sant? Og da kan du velge ut bare Molde, for eksempel. Eller du kan putte det i avisen og printe det med ditt eget format. Kreditkortsjekk, samme som denne eksempelet med den der currency-konverteren fra Norges Bank. Vi sender inn et kreditkortnummer, og så får vi tilbake om dette her er ok. Tilsvarende lagerbeholdning for artikkel også. Så vi kan kommunisere med andre datasystem og få frem og tilbake akkurat som vi viste. Så ideen er, data gis i en form som kan brukes direkte til andre datamaskiner. Det får vi til med SOAP og XML eller med REST. Og det her har vi holdt på med lenge. Det er mange standarder. OLE er en Microsoft-standard. KOBA er en mer internasjonal standard for å kunne overføre data mellom datamaskiner, kalle programmer på andre maskiner. Ok, hva er webservice? Jo, det er en ny måte å organisere IT på. Ikke så veldig ny lo lenger, men mange firmaer satser på at ett svært system på hele virksomheten. Det har SAS gjort, Hydro har gjort det, Statoil har gjort det, veldig mange. Da bruker man et ERP-system. Og høyskole har forsøkt også det med sånne diverse systemer. Ideen er å utnytte data mellom avdelingene. Ha alltid et system. Ideen er å lage en plass, bruke overalt. Problemet er jo at ingen får det de trenger. Du får sånn minste felles multiplum.
Så kan man tenke seg, hvis man har en helt homogen organisasjon, hvis vi i Molde bruker det her for reiseregning, så er det greit, for mitt reiseregningsbehov er lik andres reiseregningsbehov. Så da er det, kan si, behovet er homogent, og systemet er homogent. Men, se på Statoil. Statoil hadde bensinstasjoner, den delen er nå solgt ut. Så driver de med oljeutvinning ute i Nordsjøen, så driver de med oljeutvinning på land, de driver med frakter av store oljelaster, salg av oljelaster. Så Statoil er ingen homogen organisasjon. Og det som skjer da når du lager et sånt fellessystem, det er at ingen får det de trenger. Jeg var jobbet på Vestbas en gang i tiden, og da var jo ideen det at når noen på en plattform bestilte et eller annet, så skulle de gjøre gjennom dette her svære ERP-systemet, og så kunne de på Vestbaset som skulle ta imot disse varene og frakte de ut i plattformen, se det i god tid hva som kom. Men som oftest, eller veldig ofte, så kom det en bil bort i gaten på Vestbaset med noe som de på Vestbaset aldri hadde hørt om, som skulle ut i en plattform. Og hvorfor det? Jo, fordi at når han der på plattformen oppdager at denne borekronen, altså det som står foran på boret, er ferdig med å ødelegges, og den plattformen koster mange millioner kroner hver dag, så går ikke han bort på ESS og melder inn et behov og venter 14 dager til han får det her nye borekronen. Da hiver han seg på telefonen, så ringer han rundt, har dere dette her i Stavanger, har dere det i Haugesund? Så får han vite at de har det i Stavanger, så ringer han til transportselskapet og sier, du kjører opp lastebil dit med en gang, få med dere borekronen og kom til Vestbase. Og derfor, når denne bilen kommer til Vestbase utenfor Kristiansund, så er det ingen som vet noe om denne forsendelsen. Men den skal nå ombord i en båt og prioriteres og kommes ut på plattformen. To uker senere så kommer han på, og jeg må jo huske å legge det her inn i dette her SAP-systemet vårt, og da legger han det inn, borekronen og det hele. Men det er sånn han gjør passivt, for det er for tungvint å bruke systemet. Så du risikerer da, hvis du har en inhomogen organisasjon, at ingen får det de trenger. Men alternativet er at hver avdeling har sitt system. Hvis du selger det, så sier de, men det hadde vi før, og det var jo så tungvind, fordi data slår på Vestbase, eller på plattformen, eller i Stavanger. De var i lukket i system, så vi fikk ikke ut. Og hovedkontoret sier, vi må vite hvor mye de har brukt, hvor mye de har tjent, hvor mange ansatte de har, og så videre, vi må ha disse dataene. Men løsningen er da webservice. Ideen er at hver institusjon, hver avdeling får lov å ha sin egne system, det som passer for deres virksomhet, men de skal kunne utveksle data gjennom webservice. Vi skal ha to case her. Det første er norske undervisningsinstitusjoner. Departementet trenger data om studiepoeng, grader, antall studenter og så videre. Det er det økonomiske grunnlaget for vår virksomhet. Så da krever de at høyskole og universitetene bruker felles systemer, og det er stort sett 2-3 systemer man kan velge mellom. Men det her er jo konkurransemessig veldig uheldig. I stedet for så kunne departementet sagt, bruk hvilket som helst system, samme hva, men det skal understøtte følgende webservicer. Når vi kaller dette systemet, skal det returnere med studiepoeng, grader og så videre. Da kunne til og med, hvis du hadde samisk høyskole med 14 studenter, så kunne de velge å ha manuelle kartotekkort hvis de ville. Ok, så får de et kall på webservice. Da må de ha et lite program på sin ene datamaskin. Det er mulig at de har sannsynligvis mer avanserte maskiner enn det vi har. Men hvis en bitteliten høyskole da får et sånt webservice, så har de en datamaskin som er koblet på nettet. Når det kallet fra departementet kommer, så må da webservicen vise som et skjema. Og så får de bruke da kulerammen sin, eller regnestaven, eller kalkulatoren, og så får de taste inn studiepoeng der, antall grader der, og så videre, og trykke send. Så departementet vil ikke vite om dette blir fylt ut manuelt, eller som det vanligvis vil være, den webservicen vil da være et program som går inn i høyskolens arkiv her for eksempel, og henter ut de dataene og returnerer de til departementet, via en sånn XML eller noe sånt. Så ideen er at her, med den webservice, så får hver mulighet av sitt system,
samtidig som hovedkontoret eller et departement får de dataene de trenger. Så det er sånn kombiløsning. Sammen med Statoil, svær institusjon, ledelsen må selvfølgelig ha styringsdata. De har valgt et totalsystem, et sånt ERP-system fra SAP. Men siden selskapet er svært homogent, så er det ganske sikkert at SAP ikke virker for hver eneste del. Da kunne du brukt webservice. Så jeg har forsøkt å tegne det sånn her. Altså, vi kan utføre forskjellige tjenester på dataanlegg, og ideen her er å tilby samme funksjonalitet over mange anlegg. Ingen ny tanke, men en ny innpakning. Så det er illustrert her. Her har vi et blått system, et brunt system og et lyseblått system. Det kan være helt forskjellige. Sånn. Dette er brukt av et universitet, dette er brukt av en høyskole, dette er brukt av en bitte liten institusjon. Helt forskjellige system. Eller dette er brukt av geologene i Statoil, dette er brukt av de på plattform, dette er brukt av Vestbase, og dette er brukt av de som driver med salg av olje. Forskjellige systemer, men alle de systemene har en bit, en webservice, som forstår hva som kommer fra departementet, for eksempel da, eller fra Statoil, da kan det være snakk om antall ansatte, og så går de inn i eget system, finner ut antall ansatte, og returnerer det tallet her. Så her definerer hovedkontoret de dataene de trenger, og sier vi kommer til å kalle følgende webservice, og så har du da noen små implementasjoner her. De har en del her, øvre del, som vil være ta imot det fra departementet. Den vil jo være lik for alle, men de vil ha en nedre del som finner disse dataene i det systemet her, og siden systemene er forskjellige, så den nedre delen, den som gjør alle databaser kall inn her, den vil da være avhengig av det systemet her. Men fordelen, de kan nå operere helt uavhengig av hovedkontoret, men selvfølgelig, de må kunne levere de data hovedkontoret trenger. Så dette er en mye bedre løsning som gir stor grad av fleksibilitet, samtidig som alle får det de trenger. Ok, vi må nå, for hvis vi skal gjøre noe sånt, så må vi beskrive tjenesten. Og her, for eksempel, hvis vi går tilbake til denne valutakonverteren vår, så beskriver du koden i vårt interne datasystem, hvordan vi skal finne frem til valutaen. Det er greit nok, eller hva det må være. Og så må vi beskrive en XML-notasjon for den tjenesten. Så må vi beskrive alle opplysninger om webtjenesten vår, for eksempel at vi bruker ordet currency og US dollar for å identifisere en dollar, currency for å fortelle at det her er en valutatjeneste, og det gjør vi hjelp av den der VSDL. Web Service Description Language, som kommer med XML, en egen måte å beskrive den webtjenesten. Med tekst og hva som er URL. Det er klart at de som skal bruke denne currency-konverteren må vite hvordan den er satt opp. Så de bruker riktig format, og det formatet vi hadde en eksempel, det var sånn, currency, for å identifisere denne tjenesten med en tag, og så var det en kode for amerikanske dollar, og så var det slash currency her. Sant? Og hvis det var norske kroner, så ville det vært nok, og så videre. Den listen er standard, den kan vi definere. Men det beskriver vi her, hvordan du skal bruke tjenesten, og hva som er URL. Så det som er vår jobb nå, er å sende en XML, som ser sånn ut, til den URL-en, og så får vi svar tilbake, og dermed den beskriver svaret er sånn, at det står value, en av en verdi, 568, slash value, at det er det vi får tilbake igjen, dette XML-dokumentet som ser sånn ut. Sender inn den, får tilbake den. Å parse det her, plukke ut den 568-verdien, det er som sagt en enkel sak. Så var det meningen at man skulle presentere alle sånne tjenester i et register. Det fungerte ikke. Og hvorfor fungerer ikke det? Det er fordi at det er ikke så enkelt. Det er ikke nok å beskrive en tjeneste. For du lurer på, ja, men hva slags valutakurser bruker dere? Og det er mange valutakurser. Visa bruker en, Mastercard bruker en annen,
Hvis du skal veksle cash bort i banken, så bruker du en tredje. Hvis du kjøper på internett, så bruker du en fjerde. Det er mange valutakurser. Så det er ikke så enkelt at du bare skriver USD, så får du valutakurser med amerikanske dollar, for det er som sagt mange forskjellige valutakurser. Noen blir oppdatert en gang per døgn, noen blir oppdatert hver tiende minutt. Hvilken kurs er det dere har? Samme værvarslingstjeneste, det er en kvalitetsfaktor i tjenesten, så det er ikke nok å si at du skal ha værvarsling. Du må lure på hvem er det som leverer denne her, hva slags data de, hva slags metoder bruker de. Er det Yr som har masse stasjoner i Norge som kan gi lokale data, eller er det amerikansk weather-tjeneste som ikke har de dataene? Så dette her var liksom drømmen om å bygge masse, beskrive masse webtjenester, så kunne vi velge å vrake med de. Det virket aldri. Kort og godt, det er ikke så enkelt. Det er akkurat samme formaliseringsproblemet vi har når vi skal finne billigste forsikring. Det er greit nok å beskrive tjenesten, men du vil vite noe mer om den, og det får du ikke vite i et sånt register. Dette har aldri fungert. Ok, så bruker vi det. Vi putter for eksempel her data som kan være beløp, kontonummer og så videre, sier det var en kreditkortsjekk eller en valutasjekk. Vi dytter det inn i en XML, vi sender det til den URL som kan utføre programmet. De mottar den, finner frem data og returnerer en XML tilbake. Og vi bruker SOAP som konvolutt. Men det virker selvfølgelig akkurat like godt om du bruker de resttjenestene. Så sånn er det vi kan kommunisere, og det her kan vi jo bruke blant annet til å lage verdikjeder. Og et litt sånn satt på spissen eksempel har vi her i kapittel 54. Vi bestiller en bok på Amazon. Amazon vil da levere boken fra lager, og det kommer en robot inn på lageret og henter frem boken, og de pakker den i en konvolutt og sender til deg. Men så ser man at det blir så få bøker igjen, at dette automatiske Enterprise Resource Planning-systemet til Amazon sender en ny bestilling til forlaget. Det går jo elektronisk. Forlaget er tom for bøker, og sender da en ny bestilling til trykkeriet, for eksempel trykk 1000 nye, for å ta den ordren med trykkeriet kjøpe papir. Men det er ikke helt sagt på spissen, for trykkeriet kjøper papir til de forskjellige ordrene. Det er så mange papirtyper ute og går, at først når vi sender bestilling på en bok, så kjøper de papiret. Papirfabrikken er gått tom for papir og må lage mer papir, sender bestilling til skogeieren som drar ut i skogen med motorsagen sin og hogger flere trær. Og det hele var trigget av at du kjøpte den boken. Og det her går automatisk uten at et menneske er involvert. Men selvfølgelig så enkelt ikke, for det kan hende at Amazon sier oi, vi har bare 10 bøker igjen, og bra er det, for du er nesten ingen som kjøper denne boken, så vi kommer ikke til å bestille flere. Eller forlaget er tom for bøker, og så får de en bestilling på Amazon på 10 bøker, og så tenker de, nei, vi selger så lite av denne boken, det vil ikke lønne seg å trykke nytt. Så prosessen kunne vært kjørt automatisk, men som vi ser, så er det masse vurderings underveis. En ting er bøker, en annen ting er klær, sant? Hvis du slipper opp for sommerklær i august og har butikk, så er du sjeleglad, for nå har du fått solgt ut hele kollisjonen. Og hvis noen kommer inn og vil ha en sommerjakke nå i november, så sier du vi er utsolgt, og du har ikke tenkt å produsere nye. For det du tenker på nå, det er å selge vinterklær. Det er mulig de som er produsenter, de tenker på neste års vårkolleksjon. Så det er masse sånne vurderinger som må gjøres underveis. Det er ikke sikkert at du skal bestille nytt fordi at en kunde vil ha et produkt. Vi får masse bestillinger, eller vi får bestillinger på turbøker som vi er utsolgt for, men vi er ikke interessert i å trykke nytt, for vi må trykke nesten 1000 for at det skal lønne seg, og så mange vil ikke vi selge av de litt gamle bøkene. Ok, fordelen i en sånn prosess, automatisk prosess, du får kutte vekk papirordrene, ikke papir til bøkene, men papir til alt det her ordrene. Du har kjappere bestillingsrutiner, for nå går det med elektronisk hastighet. Du kan ha færre enheter på lager, og du kan implementere det som heter just-in-time-rutiner. I stedet for svære lager, så har du mindre lager og produserer i mindre batcher. Og du kan ha mindre ordrekvantum. Men svakheten med det, er for eksempel med trykking, er at det koster, som vi har snakket om, veldig mye å trykke de første bøkene, og veldig lite å trykke de siste.
så du ønsker jo å trykke mange. Så i dag vil jeg si med en sånn litt pen bok, ja ja, så er det nesten en sånn break-even på 1000. Ja ja, kanskje hvis vi fikk bestilling på 500 av en utgått turbok, det er mulig vi da ville vurdert å trykke nytt, men det ville vært et regnestykke. Hvis det var en pocketbok, en enklere bok, så ligger kanskje break-even på 300. Så du kan ikke redusere ordrekvantumet for lavt, for da tjener ikke du penger lenger. For det er en del sånne setup-kostnader med å trykke. Men det er klart at når vi har mer avanserte maskiner, så på mange områder, så kan man gå fra de enorme antallet til de mindre antallet. Og som jeg sa, ofte må det gjøres en åpen vurdering, altså skal vi produsere flere av denne boken? Skal vi lage flere vinterjakker i mars? Er det andre leverandører som er aktuelle? Hva vil det koste å redusere batchstørrelsen? Som vi har sett på bøker, det er dramatisk. Hvis du i stedet for å trykke 10 000 bøker i én omgang, sier du trykker 3000, 3000 og 4000, så vil det koste deg 500 000 ekstra. Så det er store forskjellige penger. Men det er en vurderingssak det hele, og det må nok gjøres av et menneske som kjenner markedet. Så selv om du har webservice, selv om du har XML, så er ikke det nødvendigvis, du kan ikke automatisere alt. Beslutningen må mennesker ta, men dataoverføringen kan gå elektronisk. Det er kanskje litt spekulativt. Hvorfor har vi kjeder? Rema, Ark, Clas Ohlson, Lefdal, Elkjøp, nesten alt i dag er kjeder. Det er klart at ett svar er markedsføring. Hvis du har en lokal bokhandel, så kan ikke du kjøpe reklame på TV 2. Du kan til nød kjøpe reklame i Budstikker. Men siden TV kom inn som en viktig reklamekanal fra 1992 her i Norge, så favoriserer det kjeder. For Ark-kjeden, med sine 600-700 bokhandlere, de kan kjøpe reklame på TV 2. For det kan fordele den på alle 600. Men før i tiden ville kjede vært veldig vanskelig. En ting var å administrere én bokhandel. Skulle du administrere mange, så fikk du et forferdelig problem. For du har så mye data, og det er vanskelig å håndtere. Men i dag så fikser du det med IT. Så du kan... Det er ikke noe problem for Rema at de har mange tusen butikker. Det er ikke noe problem for Arklart at de har mange hundre bokhandlere. For har du programvare for å håndtere én bokhandel, så har du programvare for å håndtere alle. Så IT gjør kjeder mer effektive enn før. Og selvfølgelig kan du tjene enda mer penger om du styrer hele verdikjeden. Og hva skjer? Jo, forlag kjøper bokhandlere. Hvem eier Ark? Gyldendal. Hvem eier Nordli? Jo, det er Aschehoug og noen andre. Alle bokhandlerkjedene i Norge er eid av forlag. Dagligvarebutikker vil ha mer kontroll av leverandørene. Men en ting er å presse dem på pris, men en annen ting er at de kommer med erstatningsvarer. Så du kan gå på Rema, og så kan du kjøpe Rema vaskepulver, eller du kan kjøpe noe annet vaskepulver av en mer kjent merke. Du kan kjøpe Rema melkesjokolade, eller Freie melkesjokolade. Jeg begynte å lære at jeg forsøker å unngå å kjøpe det det står Rema på, for det er stort sett skitt i produkter. Altså, det er selvfølgelig dyrere å kjøpe sunnmeide rosiner enn Rema rosiner, men de er bedre altså. Og da er det kanskje ikke verdt å spare penger. Det var litt problem i en Lidl. Hadde Lidl en av verdens største dagligvarekjeder, og forsøkte å bruke mange millioner for å etablere seg i Norge uten suksess. Og problemet er at i Norge så har folk god råd, og når folk har god råd, så er de villige til å betale ekstra for å få merkevarene. Og Lidl hadde jo veldig mye egne produkter, sant? Fordi de ville kontrollere hele verdikjeden. For det er klart at Freia vet jo at Freia sjokolade er populær, og at folk leter etter Freia sjokolade i butikken. Freia markedsfører sjokoladen sin, og så sier Rema, de må forhandle Freia sjokolade. De kan ikke si at du får ikke den sjokoladen på Rema, for den er for viktig merkevare. Og da sier Freia, ok, dere skal få 20% avanse på å selge sjokoladen. Så du kjøper den for 8 kroner og selger den for ja, ca. 10. Men, så sier Rema, vi lager vår egen sjokolade, og den selger vi for 8 kroner i stedet for 10. Det koster oss 3 kroner å produsere den, vi tjener 5 kroner per sjokolade.
Og det ville jo gå da, hvis vi var ute etter billig sjokolade, men når folk er ute etter best sjokolade, så kan det hende at Freya sin er bedre, eller at de blir et offer for reklamen, så de kjøper Freya uansett. Men det er klart at dette har jo ikke så mye med IT å gjøre, men IT gjør det mulig å utnytte det her. Så de vil gjerne ha kontroll med hele verdikjeden fra produsent. Og det er klart at hvem er det som lager reklamen for, nei, sjokoladen for Rema? Det kan hende det er Freya, da smaker den samme. Men hvis de får en fabrikk i Sverige til å lage melksjokoladen, og så begynner den fabrikken i Sverige å si, oi, folk begynner å like denne Rema-sjokoladen, vi vil ta høyere pris for den, så sier Rema, åja, nei, men vi kan finne en annen leverandør. Sant? Så lenge det står Rema på produktet, så kan Rema styre prisen. Men alt det her er gjort mye lettere, eller egentlig i praksis kun mulig for det du har IT-system, som holder orden på innkjøp, priser og så videre. Og som sagt, har du programvaren på en butikk, så er det uinteressant hvor mange butikker du har. Sant? For det er bare å kverne gjennom en prosess, og du trenger bare litt ekstra datamaskinkapasitet for å ta hele kjeden frem på en butikk, og det koster lite. Da skal vi ta pause til 10:30. Skal vi snakke litt mer om dette her i neste time. Så, ja, cirka 10:30. Ja.